Det er sånn god følelse å ha ting i hus før vi skal begynne. Særlig på et så stort arrangement som dette er. Da beveger vi oss inn i kulturkirken Jakob, og vi skal se hva vi finner her. Om tro, om ikke det er et kammerorkester, selveste det norske, som gjør seg klar til prøvedag. Det er jo første gang med Henning. Jeg har vel gjort et prosjekt med han et annet sted før. Så er det jo nytt reportag, Beethoven opus 95. Så det er jo spennende. Den gangen så var jo bare en gruppe på en måte med altså, faste medlemmer som alle nærmest hadde sin plass. Men nå er det mye mer en stor mengde musikere som roterer rundt omkring. Vi starter jo produksjonsplanlingen vår gjerne i hvert fall 2 år i forkant. Og det er en lang prosess frem mot denne resultatet. Det du ser på podiet er jo på en måte glansbildet av hva vi har jobbet med. Og bak scenen kan altså 3 sekunder før stå noen og banne og steike over ting som ikke gikk som det skulle. Men det merker forhåpentligvis publikum ingenting til. Petter Andersen i Levende Klassisk i Tønsberg. Dette er faktisk vår største konsert denne høsten. Som forbereder morgendagens konsert her på Hotellklubben. Her i våres, så ville jeg gjerne ha en liten prat med Leif Ove om noen detaljer rundt konserten. Og jeg satt og ventet, musikere må bare vente på det, det er vi vant til. Og da snakket jeg litt med Per-Erik Riise Larsen, direktøren for Kammerorkestret, og sånn helt en passant, så slenger han frem på om du, dere skulle ikke ha lyst på en konsert med Henning Kraggerud til høsten da? Og jeg sa jo selvfølgelig har vi lyst til det, men da hadde ikke han tid til å si det med han, så det var alt jeg fikk vite på det stadiet, og dette var altså, jeg tror det var i mars i år. Denne maratonturnéen vår her, så der ringer det, skal vi se. Hallo sjef, jeg litt opptatt akkurat nå.